Disse to potensreglene har vi lært i en tidligere video. Vi har en regel for å gange sammen to potenser med samme grunntall, og vi har en regel for å dele to potenser med samme grunntall på hverandre. Men på denne siste regelen så var vi nødt til å sette en restriksjon på at eksponenten til telleren skulle være større enn eksponenten til nevneren. Formålet med denne videoen er å prøve å utvide denne regelen til å gjelde uansett hva m og n er. For å kunne gjøre det, så må vi se på et par eksempler. Tenk dere for eksempel at vi har 2 i tredje, og så skal det deles på 2 i tredje. Så her er eksponenten opp og ned lik, så regelen vår gjelder ikke. Men vi kan allikevel regne ut hva blir det her da. Vel, 2 i tredje, det er jo 8. Så da får vi 8 både opp og ned, 8 delt på 8, men det vet vi at er lik 1. Ok, så 2 i 3 delt på 2 i 3, det er lik 1. La oss tenke oss at regelen vår fungerte for dette gangestykket. Da skulle 2 i 3 delt på 2 i 3 i så fall vært lik 2 opphøyd i 3 minus 3. Og 2 opphøyd i 3 minus 3, det er lik 2 opphøyd i 0. Og denne potensen her, 2 opphøyd i 0, med den forståelsen vi har hatt før av potenser, den gir ikke så veldig mye mening. Fordi 2 opphøyd i 0, ja det skal jo være 2 ganger med seg selv 0 ganger. Men det går ikke an å gange noe med seg selv 0 ganger. Så foreløpig har ikke 2 opphøyd i 0 noe mening. Men da kan vi jo bare si at, ok, men da bestemmer vi at 2 opphøyd i 0, det vil vi skal bety 1. For hvis vi gjør det på denne måten, så vil regelen vår fungere. 2 i 3 delt på 2 i 3, det skulle bli 1. Og hvis vi bestemmer at 2 i 0 er det samme som 1, ja da fungerer utregningen med den regelen vår. Vi har rett og slett definert at 2 opphøyd i 0, det skal være lik 1. Og vi kan gjøre et lignende argument helt generelt. Vi tenker oss a opphøyd i n delt på a opphøyd i n. Vel, to like tall delt på hverandre, det vil alltid være 1. Og hvis regelen om deling skal gjelde, så har vi at dette skal være lik a opphøyd i n minus n, altså a opphøyd i 0. Så vi bestemmer oss rett og slett for at a opphøyd i 0, det er lik 1. Så uansett hva grunntallet er, så blir en potens med eksponent 0 lik 1. Så 3 opphøyd i 0, det er lik 1. Minus 5 opphøyd i 0, det er lik 1. Og x pluss 2, parentes opphøyd i 0, det er også lik 1. Så når eksponenten er 0, så er potensen alltid lik 1. Ok, et nytt eksempel. Hva skjer hvis vi har 3 i tredje skal deles på 3 i femte? Vel, regelen vår gjelder heller ikke her, men vi kan allikevel regne ut. For 3 i tredje, den er 3 ganger 3 ganger 3. Og 3 i femte, det er 3 ganger 3 ganger 3 ganger 3. Ganger 3. Men her har vi jo en brøk, der teller og nevner er faktorisert, så da kan vi stryke like faktorer opp og ned. 3 går mot 3, 3 går mot 3, 3 går mot 3. Så hva blir egentlig svaret? Jo, oppe i telleren så har vi strøket alle faktorene, da står vi igjen med 1. Og nede har vi en 3 ganger 3, som er det samme som 3 i andre. Som for så vidt da er lik 1 nider. Men dette er viktig i den videre argumentasjonen her. For hvis vi antar at regelen vår gjelder selv om 3 er mindre enn 5, så skal dette være lik 3 opphøyd i 3 minus 5. Og 3 minus 5 det er minus 2, så det skal være lik 3 opphøyd i minus 2. Og heller ikke dette gir noen mening med det potensbegrepet vi foreløpig har brukt. Fordi at å gange noe med seg selv minus 2 ganger, det virker meningsløst. Så denne potensen betyr foreløpig ingenting. Ok, men la oss bestemme oss da at den skal bety 1 delt på 3 i annen, for da fungerer regelen vår, selv om eksponenten i telleren er mindre enn eksponenten i nevneren. Og vi kan gjøre et tilsvarende argument som dette helt generelt. Så vi har en generell definisjon av at når et grunntall a er opphøyd i en negativ eksponent, minus n, så skal det bety at svaret her er det samme som 1 delt på a opphøyd i n.
Så dette er rett og slett en definisjon av hva det betyr når en potens har en negativ eksponent. Så vi kan regne noen eksempler her også. 2 opphøyd i minus 3, hva blir det for noe? Jo, ifølge definisjonen her oppe så er det det samme som 1 delt på 2 opphøyd i 3. Og 2 opphøyd i 3, det er lik 8, så dette er lik en åttendedel. Ok, hva med 10 opphøyd i minus 2? Jo, det er det samme som 1 delt på 10 opphøyd i 2. Som er det samme som en hundredel, siden 10 i annen er lik 100. Eventuelt så kan vi skrive at det er det samme som 0,01. Ok, et litt mer sammensatt eksempel. 2 ganger 4 opphøyd i minus 1. Her må vi ta hensyn til regnrekkefølge. Vi er nødt til å regne ut potensen før vi kan gange inn toeren. Så vi får 2 ganger 4 opphøyd i minus 1. Hva er det for noe? Jo, det er det samme som 1 over 4 i første. 1 over 4 i første er det samme som en fjerdedel, så dette er 2 ganger en fjerdedel. Og det er det samme som 2 fjerdedeler. Og det kan vi forkorte til en halv. Så 2 ganger 4 opphøyd i minus 1 er det samme som en halv. Ok. Så disse to reglene her, om vi kan kalle det det, det er egentlig noe som vi kaller for definisjoner. At vi rett og slett bestemmer hva det skal bety når vi har null i eksponenten, og at vi bestemmer hva det skal bety når vi har noe negativt i eksponenten. Men vi kan godt tenke på det som regneregler, og bruke det som regneregler. Så de regnereglene vi har her, for det første så kan vi kvitte oss med denne begrensningen her, for den gjelder ikke lenger. Og både regel nummer 1 og nummer 2, de vil fungere helt fint med både negative eksponenter og null eksponenter. Så la oss regne et eksempel. 2 i annen ganger 2 opphøyd i minus 3, det er ifølge regelen lik 2 opphøyd i 2 pluss minus 3. Og pluss minus, det er minus, så dette er det samme som 2 opphøyd i 2 minus 3. Som er det samme som 2 opphøyd i minus 1. 2 minus 3 er minus 1. Som er det samme som 1 opphøyd i 2 i første, ifølge denne regelen vi akkurat har lagd oss. Som igjen er det samme som en halv. Så 2 i annen ganger 2 opphøyd i minus 3 er ikke en halv. 3 i annen delt på 3 opphøyd i minus 1. Det er ifølge regelen lik 3 opphøyd i 2 minus minus 1. Her må vi passe på fortegnene. Vi skal trekke fra en negativ eksponent. Så det blir det samme som 3 opphøyd i 2 pluss 1 minus minus blir pluss. Som er det samme som 3 opphøyd i 3, siden 2 pluss 1 er lik 3. Og det er da lik 27. La oss avslutte med en skikkelig stygg oppgave. 4 ganger a i annen ganger b opphøyd i minus 2 ganger a opphøyd i minus 3 skal deles på 2 ganger a i 3 ganger b opphøyd i minus 3. Det første jeg gjør her, er at jeg deler det opp i tre brøker. En brøk som kun inneholder de faktorene som kun er tall. En annen brøk som kun inneholder de faktorene som er a-potenser, altså potenser med a som grunntall. Og til slutt en brøk for de potensene med b som grunntall. Hvis dere ser, hvis dere bruker brøkreglene og ganger sammen disse tre brøkene, så ser dere at okay, vi får akkurat det samme som her. Så denne oppdelingen har vi lov til å gjøre. Så kan vi regne litt på disse enkelte brøkene. 4 delt på 2, det er veldig greit, det er bare 2. Her må jeg regne ut hva blir telleren. Vel, a i annen ganger a opphøyd i minus 3, det er da lik a opphøyd i 2 pluss minus 3, altså 2 minus 3. Skal da deles på a i 3. Ganger b opphøyd i minus 2, delt på. Vel, b, det kan vi si det er det samme som b i første, så da får vi b opphøyd i 1 pluss minus 3, så b opphøyd i 1 minus 3. Minus 3 er lik 1, så her får vi a opphøyd i minus 1 delt på a opphøyd i 3 ganger b opphøyd i minus 2 delt på 1 minus 3 er minus 2, så vi får b opphøyd i minus 2. Så bruker vi delregelen. 2 ganger a opphøyd i minus 1 minus 3 blir det her ganger b opphøyd i minus 2 minus minus 2. 1, vi må være veldig nøye med fortegnene her.
Så det blir 2 ganger minus 1 minus 3, det er a opp til minus 4. Og minus 2 pluss 2 blir det da, det er 0. Så vi får b opp til 0. Ok, men 2 a opp til minus 4 er det samme som 1 delt på a opp til 4. Og b opp til 0 er det samme som 1. Så svaret her blir bare 2 delt på a i fjerde. Så disse potensutregningene kan bli ganske lange, men så lenge vi følger reglene slavisk, og passer på at vi ikke tuller med fortegn, så ender vi opp på det riktige svaret.